Hæ? Må over veien nå. Det var bra dette her. Det gikk bra da. Ok. Dagens destinasjon. Har du tro på dette her? Ja. Ja. Gaupåsvatnet. Aldri fisket her før. Men jeg har jo en episode fra Beitelsvatnet og Karlsåsvatnet. Så i dag er det vatnet nedanfor. Utålmodig nå? Kom nå. Ja. Se gutten som er på packraft-tur. Tar du nå før jeg kommer ut på? Ja, fisk deg borte ved der. Fantastisk fin padla. Dette kan du! Jeg får blåse opp min nå da. Det er langs veien dette her. Da har vi kommet oss ut på. Joakim er godt i gang her borte. Vi skal altså i Gaupåsvatnet i dag. Her er det muligheter for stor gjedde og stor ørret. Som sagt så var jeg i Karlsåsvatnet, et av de vattene som ligger oppenfor her borte. Tidligere i år, og fikk jeg svære gjedde. Og det er jo ofte opp der fisken går hvis det er lite vatten i dette vattnet da, men i dag så er det ganske bra med vatten, så forhåpentligvis så er det noe fisk å få her. Så får vi se. Tenker vi skal fiske oss bort langs denne siden her. Og så bort til innløpet til disse andre vattene da. Så får vi se om det er noe fisk her. Det er jo veldig stort vatten dette her. Men jeg tenker vi skal forholde oss på denne siden her, stort sett. Vi får se litt an hvor det blir. Spennende i hvert fall. Bruker jeg denne Sonar Deeper Chirp Plus 2, eller hva i svarten det heter, til å finne dybden og se litt bunnforhold og sånn. Den er veldig fint, denne type fiske. Ser vi jo at det faktisk er fisk her også. Men det er bare 1,8 meter her også. Vi får se om vi finner litt djupere vatten etter hvert bortover her. Kjem du? Skal du være med meg inn her? Ja vel. Nei, faen helvete! Første jeg du er fikk, og så dette faen av!
Ja, nei, det... Men det var gjedda, da. Nei, nå ble jeg faktisk jævlig sur. Vi prøver igjen. Det er masse fisk her. Jækla det fisk. Jeg bugner med fisk under oss nå, hvis vi skal tro på dette her. Nå har jeg sikkert satt i bunnen deg når jeg skal begynne å filme deg. Prøv igjen, min venn. Det ordner seg da. Hun var jo ikke så stor, nett den der. Absolutt, og da beklager jeg min pose. Ja. Nei, det er bare det da. Ja. Ja. Det blir litt banning og steiking når det... Ja, det blir litt banning og steiking når det går galt. Eller når det går bra for den del. Oi. Det er flere fisker i havet. Ja. Det var ikke lett å få dem til å bite. Ja, det var dritt da. Ja, da har vi holdt på i... Ja... En time, litt over en time. Joakim har hatt en oppe til nå. Mistet han helt inn med båten. Ifølge ekkoloddet så er det jo mye fisk her, men... Vanskelig å få dem til å bite her. Nei. Jeg vet ikke hvor vi skal prøve. Det bles, ja. Nett nå er det noe dødt på ekkoloddet. Jeg skal bare kjøre litt og se. Padle litt. Ja? Åh. Jeg har ikke armen til å kjenne noe. Du er så sint! Er det på grunn av gjedda du er sur? Ja. Det har aldri... Ja, jeg skjønner det. Jeg skjønner det godt. Skjer meg til. Snart. Patience. All you need is just a little. Patience. Vi får se. Vi prøver med å dorge litt med Mike the Pike forbi dette innløpet som kommer i vattnet her borte. Nå blir det jo jæklig grunt, så nå må jeg komme meg litt ut her, ser jeg. Ellers blir det bare skit. Det er ikke lett å få fisken til å bite her, i hvert fall. Men det er bare om å gjøre å være tålmodig, så kjenner vel kanskje noe til slutt, får vi håpe.
Dette var ikke lett. Har ikke hatt noe på? Ja, det er en da. Ja. Nå har vi fisket innløp og utløp og under tre. Ved siden av tre. Busker og drit, insekter og skit. Jeg vet ikke. Mm. 5 over 8. Ja, en liten time nå, så er det vel mørkt. Jeg skal prøve å gå på holmen. Prøv litt bortover her igjen da. Det var noe der og hun beit hos deg. Det går jo an å fare gjennom tunnelen der borte også, på hissiden av veien. Men det er jo jækla grunt der da, tror jeg. Minja? Ser det sånn ut? Ser det sånn ut? Ser det sånn ut? Ja. Morsom du. Morsom du. Ja, ja. Koser oss nå. Ja, da sola skin. Ja da. Ja, det er bare det der. Jeg fikk henne på film da, tror jeg, så. Det er noe bevist. Hvis det er noen som begynner å krangle med deg en gang. Prøver vi litt på land ut på en holme her også. Vi fisker litt på denne holmen her rundt den. Det er jo veldig grunt. Rundt rundt denne holmen da. Men prøver et par kast det her og se. Skal jo være fisk her, men det var ikke lett å få den i dag. Nå er det ikke så veldig lenge til det er mørkt heller, så spørs om det blir noe fisk i dag på disse 3,5 timene vi har hadde på oss fra vi begynte til det blir mørkt. Men så er det jo også et veldig stort vatten da, og henger jo sammen med andre vatten også, så 3,5 timer kan jo bli litt knapt. Men vi har i hvert fall gjort så godt vi kan på de 3 timene, tenker jeg. Det er ikke så veldig mye vi kunne gjort annerledes. Selvfølgelig vi har fisket der vi skal ha best sjans på fisk også. Vi har riktig nok ikke fisket borte langs veien her og på den enden av vattnet da. Så hvis det er der fisken står og sånn, så har vi jo gått på en smell der da, men ja. Jeg får bare se. Nå er vi ut på vattnet igjen og litt på vei bort mot vegetasjon her. Her kan da jo dette insekt og diverse ned fra trærne og ned i vattnet. Altså kan det være ja, fint for øretten å stå der. Så vi får prøve litt der også før det blir kveld.
Joakim, han har reist under veien her borte, under undergrunnen, og prøver på his i veien. Vi ser om det er noe liv der, men jeg har ikke hørt noe fra han enda, så mest sannsynlig er det vel ikke bete på noe enda. Kan jo hende fisken har gått lenger opp i disse andre vattene også, det er jo... Hvis du tar de med i betraktningen, så er det jo et stort vassdrag og et stort vatten i seg selv, dette her. Og så tror jeg det er sånn at hvis du først får fisk, så er det jo ganske grei størrelse på den også. Så det er jo på en måte bedre da. Jeg vil heller gå tomhent hjem og heller ha vært på jakt etter veldig fin fisk enn å få hundrevis av småfisk. Det er jo da så gøy når du aldri vet hvor tid det banker på en ganske fin enten ørret eller gjedda. Kjekkere da enn at det bare biter sånne små hele tiden. Så sånn sett så er det greit om ikke det blir fisk altså, men da har en i hvert fall prøvd seg på disse store. Men det er jo lov å håpe at det smeller på noe helt i innspurten her nå. Vi får bare være tålmodig fortsatt. Satsa på at det kommer noe. Men nå er det ikke lenge til vi skal gi oss, for det er begynt å mørkne. En liten... Ja. Halvtime, tre kvarter, så er det begynt å mørkne ganske bra. Når det først begynner, så går det fort. Det er jo et vatten jeg ikke har fisket i før heller, dette her, så det er jo egentlig et... vatten jeg ikke kjenner spesielt godt. Annet enn at jeg må bare prøve ut fra det jeg vet om både utløp og innløp, og dette jeg nett snakket om med overhengende tre og vegetasjon, så står over vattnet der insekter og diverse kan falle ned. Det er jo ofte en attraktiv plass for ørreten å stå i forhold til mat, og nå på kvellingen også. Det er jo heller ikke noe vak her, det er veldig masse fløger rundt på vattnet her nå, men ingen vak. Så dag er jo, ja, verdt å merke seg. Det er jo også veldig grunt på mange områder her i vattnet. Under oss nå så er det vel ikke mer enn 2-3 meter maks. Men, ja, det er jo alltid like spennende, synes jeg da, med nye vatten, og du vet at det er både, det går stor gjedde og ørret her, det er tatt stor gjedde og ørret her, så sjansen er der. Mulighetene er helt åpne, så det er bare om å gjøre og være tålmodig, men nå renner jo tiden litt ut her da, for oss. Som dere ser, så er det jo mye skit her også. Så nei, vi får bare holde trykket opp en tre kvarter kanskje til, og så er det kveld. Nei, da ser det ut så dette blir en av de episoderne der det ikke blir fisk, dessverre. Sånn er det av og til. Disse episoderne her baserer seg jo på en enkelt tur, og ikke flere turer til samme område over flere
turer da. Dette er sånn denne serien er. Og da er det ofte, eller det er av og til i hvert fall, sånn at det ender opp uten noe fangst. Nå hadde jo basically Joakim en halvveis opp i båten da, men uansett, nå har jeg beveget meg inn igjen i denne vetlavike her. Det er her jeg har mest tru i forhold til at ja, det er en vik, og det renner videre oppover. Eventuelt nedover, alt etter hvordan den ser på det. Borti her. Så fisken vil jo vandre her da. Men, og ifølge ekkoloddet i stad, så var det jo mye fisk inni her. Men det virker rett og slett ikke så han er lysten på noe mat. Så nå begynner det å mørkne såpass godt også at jeg tenker jeg skal pile inn igjen til Joakim. Og se hvordan det går med han. Så da må vi rett og slett padle innover her igjen og under veien og forhåpentligvis så står han der med stor gjeddo. Det er jo lov å håpe. Men vi får se. Helt dødt? Ja. Helt dødt? Helt dødt, ikke et eller annet. Ja. Helt dødt. Det er vel et tegn, tenker jeg. Hæ? Ja, det er vel et tegn. Ja, jeg vet ikke. Nei, så er det dårlig. Hvor kommer darkness, lead me on my way, lead me home.